De 14 årene jeg bodde i Bergen. Fra 1988 til 2002 er for lengst over. Det finnes ingen spor etter dem, annet enn som episoder forskjellige mennesker kanskje husker. Et glimt i et hode her, et glimt i et hode der, og selvfølgelig alt det som finnes i min egen hukommelse fra den tiden. Men det er overraskende lite. Det eneste som har blitt værende av alle de tusenvis av dagene jeg tilbrakte i denne lille, tranggatede, regnskimrende vestlandsbyen, er noen få hendelser og en masse stemninger. Jeg skrev dagbok. Den har jeg brent. Jeg tok noen bilder. Dem har jeg 12 tilbake av. De ligger i en liten haug på gulvet ved siden av skrivebordet, sammen med alle brevene jeg mottok på den tiden. Jeg har bladd igjennom dem, lest litt her og der. Og det har alltid gjort meg nedstemt, det var en så forferdelig tid. Jeg visste så lite, ville så mye, fikk ingenting til. Men for en stemning jeg var i da jeg skulle dit. Jeg hadde haiket til Firenze med Lars den sommeren. Vi var der noen dager. Tok toget videre ned til Brindisi. Det var så varmt at det føltes som det brant når man stakk hodet gjennom det åpne togvinduet. Natt i Brindisi, mørk himmel. Hvite hus, en nesten drømmeaktig varme, store folkemengder ute i parkene, overalt ungdommer på mopeder, rop og støy. Vi stilte oss i kø foran landgangen til det store skipet som gikk til Piraeus, sammen med en lang rekke andre, nesten alle unge og med ryggsekker som oss. 49 grader på Rodos. En dag i Aten, det mest kaotiske stedet jeg hadde vært på, og så sinnssykt varmt. Deretter båten ut til Paros og Antiparos, hvor vi lå på stranden hver dag og drakk oss fulle på sprit hver kveld. En natt traff vi noen norske jenter der, og da jeg var på do fortalte Lars dem at han var forfatter og skulle begynne på Skrivekunstakademiet til høsten. De var i full gang med å snakke om det da jeg kom tilbake. Lars så bare på meg og smilte. Hva holdt han på med? At han løy om småting, visste jeg. Men mens jeg var der? Jeg sa ingenting, men bestemte meg for å holde meg unna ham i framtiden. Vi dro sammen inn til Aten. Jeg hadde gått tom for penger. Lars hadde fortsatt masse igjen. Han bestemte seg for å fly hjem dagen etter. Vi satt på en uterestaurant. Han spiste kylling. Haken glinset av fett. Jeg drakk et glass vann. Det siste jeg ville var å spørre ham om penger. Den eneste måten jeg kunne motta penger av ham på, var at han spurte meg om jeg ville låne. Det gjorde han ikke, så jeg la meg sulten. Neste dag dro han ut til flyplassen, og jeg tok bussen ut av byen. Hoppet av ved en motorvei og begynte å haike. Etter bare noen minutter stanset en politibil. De kunne ikke et ord engelsk, men jeg forsto at det var forbudt å haike der, så jeg tok bussen tilbake til sentrum, og for mine siste penger kjøpte jeg en togbillett til Wien, en loff, en stor cola og en kartong sigaretter. Jeg trodde turen ville ta noen timer, og fikk sjokk da jeg forsto at det var snakk om nærmere 2 døgn. I kupéen satt en svensk gutt på min alder og 2 engelske jenter som viste seg å være et par år eldre. Vi var langt inne i Jugoslavia før det gikk opp for dem at jeg verken hadde penger eller mat, og tilbød meg å dele av sitt. Landskapet utenfor vinduet var så vakkert at det gjorde vondt. Daler og elver, gårder og landsbyer, mennesker som var kledd på måter jeg forbandt med 1800-tallet og som tydeligvis også arbeidet med jorden som de gjorde det da, med hester og høyvogner, ljåer og ploger. En del av togsettet var sovjetisk. Jeg gikk gjennom de vognene på kvelden, trollbundet av de fremmede bokstavene, de fremmede luktene, det fremmede interiøret, de fremmede ansiktene. Da vi ankom Wien, ville den ene av de 2 jentene, Maria, utveksle adresser med meg. Hun var tiltrekkende, og i vanlige fall ville jeg ha tenkt at jeg kunne besøke henne i Norfolk en gang. Kanskje bli sammen med henne og bo der. Men denne dagen, vandrende gjennom gatene i utkanten av Wien, betydde det ingenting. Jeg var fortsatt fylt av tanken på Ingvild, som jeg bare hadde truffet 1 gang, i påsken den våren, men senere brevvekslet med. Hun fikk alt annet til å blekne. Jeg fikk haik med en stram, lyshåret kvinne i 30-årene til en bensinstasjon ved motorveien. Der spurte jeg noen lastebilsjåfører om de hadde plass til meg, en av dem nikket. Han kunne vel være i slutten av 40-årene, mørk og tynn, og med tungt glødende øyne. Han skulle bare spise først. Jeg sto ute i den varme skumringen og røykte og så på alle lysene langs veien som begynte å bli tydeligere og tydeligere ettersom kvelden falt,
omgitt av et sus fra trafikken som nå og da ble brutt opp av små, men harde smekk fra bildører, plutselige stemmer fra folk som beveget seg bortover parkeringsplassen, på vei til eller fra den store bensinstasjonen. Innenfor satt folk tause og spiste en og en, mellom en og annen barnefamilie som oversvømte bordene de satt ved. Jeg var fylt av en stille jubel. Det var akkurat dette jeg elsket mest av alt. Det vanlige og kjente, motorvei, bensinstasjon, kafeteria, som likevel ikke var kjent, overalt var detaljer som skilte seg fra dem jeg var vant med.